Ordstyrere, gode landsmøte. Det her blir å hoppe etter Wirkola. Takk for gode taler, Vedum. Du er helt rå. Og så bra at flere av dere har tatt opp tema om utenforskap og en trøblete barndom her i dag. Spesielt glad er jeg for at temaet også ble løftet av Vedum og Dahl Eide. Jeg skal bringe et litt annet perspektiv inn i debatten. I 20 år har jeg jobbet i barnehage. I løpet av disse 20 årene har jeg som et eksempel aldri, jeg har aldri blitt kontaktet av psykisk helse i kommunen. Er ikke det flott? Ingen av de nå, ja, flere hundre ungene jeg har hatt i barnehagen, har hatt foreldre med psykiske utfordringer. For barnehagen som har ansvar for disse barna, kanskje mer enn 40 timer per uke, hadde vel blitt informert i hverdagen, slik at vi kan ta vare på disse barna på en best mulig måte. Det er vel en selvfølge. Til opplysning, blant den voksne befolkningen har 30-50% minst en psykisk lidelse i løpet av livet. 10-30% har minst en psykisk lidelse i løpet av et år. 15-20% har alkoholmisbruk eller avhengighet. Til enhver tid har 10% av oss angst. 6-12% har depresjoner. Og i tillegg kommer psykiske plager. Videre. Vet dere at 20% av barn og ungdom blir utsatt for fysisk vold fra foreldrene sine? Blant norske kvinner har mer enn 1 av 5 blitt utsatt for en form for seksuelle overgrep i barndommen, mot 1 av 10 gutter. 8% av alle barn har sett vold blitt utøvd mellom foreldrene sine. I snitt tar det 17 år før de som blir utsatt for seksuelle overgrep forteller om det. I 20 år har jeg jobbet i barnehage, og har ifølge denne skremmende statistikken på langt nær klart å fange opp de barna som har foreldre som sliter psykisk, eller som har vold eller overgrep som en del av hverdagen sin. Jeg klarer ikke å fange opp disse barna alene. Vi må begynne å jobbe annerledes, og vi må begynne å jobbe nå. Senterpartiet, som et ansvarsfullt parti, må gå i bresjen og sikre systemer og tilstrekkelig ansatte, som i større grad enn i dag klarer å fange opp disse barna. Jeg utfordrer derfor partiet til å sette barns oppvekstvilkår i større grad enn i dag på dagsorden. En god barndom varer livet ut, men det gjør dessverre også en dårlig en. Jeg skal bevisst ikke si noe om den økonomiske gevinsten vi oppnår med dette, for det er revnende likegyldig. Det handler om er å sikre at flere barn opplever en god barndom. Jeg har forhåpentligvis minst 20 yrkesaktive år igjen. Legg til rette for at hjelpeapparatet i enda større grad ser verdien av at vi jobber helhetlig og tverrfaglig i arbeidet rundt barn og unge. Legg til rette for at jeg kan øke min forståelse for det barnet som er så annerledes i dag. Hva har skjedd? Som det er et eller annet rart med. Legg til rette for at jeg har kunnskap om at dette barnet trenger mitt fang og min omsorg mer enn andre og mer enn noen gang. Takk for det.